Hei, Eivind. Jeg holder den her i stedet for. Sånn. Nå kan du fortelle. Nå går du til gangen, så kan du si hva vi gjorde der først. Hva er det vi har gjort for noe? Vi har saget sånne her rammeverk til noen plater. Jep. Med den sagen. Som har innebygget støvsuger. Ja. Nede i plasspose. Godgutten til. Her ligger det plankene opp i andre etasje. Ja. De var så lange at vi måtte ha den døren der åpen. For å kappe inn. For å kappe inn. Og så gikk vi inn her, og så snekret vi de sammen. En ramme. Og så gikk vi vel inn igjen her. Vi gikk inn i tekstilavdelingen. Her er tekstilavdelingen. Og hva er det vi ser på her? Jeg ser på den første prototypen. Sin bakside. Og vi kunne ikke sy. Så her har vi stiftet det. Og hva gjorde vi det, Evin? Jo, vi tok en sånn liten trebit. Og så la vi den under her. Så tok vi og skjøt stoffet fast i trebiten. Ja, trenger ikke noe sy for å drive med stoff. Ja, nå så bruker vi noe her. Ok. Legg saken oppå da, så ser vi hvordan det blir seende ut til slutt. Kan vi se. Må vi snu denne, kanskje? Ja. Så vet jeg. Oi, det var ikke. Ja, det gjør ikke noe. Og her har vi da første rammen vår. Og den er faktisk rammebein. Det er godt med en god klassisk rød. Se den du. Helsike. Hva er neste på vei nå da? Nei, jeg får jo sette denne her er plassen i rammen, og så kan jeg henge rammen ned platen opp på veggen. All right. 2 minutter, så er det.